Vi har en liten søster. Vi har en liten bror som er litt annerledes enn andre barn på jord. De kom til denne verden, det vanskelige sted, med mindre håndbagasje enn vi er utstyrt med. Vi voksne er så store i gjerning og jord. Vår lille bror og søster blir aldri riktig stor. Vi har vår eng og åker, vi har vårt kjøbmannskap, og vi beregner liv i vinning eller tap. Det er så lett å skubbe de små og svake vekk, og la dem stå tilbake med sine hjelpeløse trekk. Det er så lett å glemme at når siste båt skal gå, må alle passasjerer la all bagasje stå. Da blir det kanskje lettest for disse små, fordi de bare har et hjerte med sorg og glede i. Og gleden er så deilig. Men sorgen er så trist, det har vår lille søster og bror bestandig visst. Så la oss gi dem gleden, til de skal ombord med sine barnehjerter, vår søster og vår bror.